Bra intensitet. God hjelpetrening. Hadde du skrivet under hvis du ikke hadde vært skadet? Det... Hold av med det. Jeg er helt uenig. Jeg må jo jævlig nøye. Nei, jeg tar alt det der, men det jeg ikke klarer, det er de der spillere som er klart best i preppen, som drikker rosa drikker og ruller på denne matta, og ikke klarer å være der da de er der. To minutter med han i vingen, som han dribler og triller rundt, sparker han opp på tribunen. Hvis du ikke har den mentaliteten, så hjelper det ikke å drikke den der blande der tusen ganger for å få den riktige. Men så er det motsatt sånn. Altså Aron, som Aron er jo en av våre beste, og han er sånn som sparer til folk og gir faen og er tøff og superpresterer noe heller. Men da han driter i preppen, så må han mase på i preppen hele tiden. Men det er bedre det da. Mye bedre. Men da du sa til dokken når du så det bare overkropp første gang, har du hørt den historien, sa den dokken. Skjer deg bare overkropp, så blir jeg kvalm av å skje på deg. Jeg spilte i Lillestrøm, så var det jo en knallet rivalisering på banen, men et fornuftig vennskap med mange av de som spilte på Vålerenga utenfor banen, og da dro jeg jo ofte inn og så ishockey midt i uka på Gamle Jordal og satt der, og jeg husker jo spesielt en gang hvor det var Vålerenga mot... Jeg husker ikke hvem det var, men det var jeg og Arne Sandstø som dro inn og så litt ishockey, og da ble det, da ledde Vålerenga så mye at klanen, de var ikke så interessert i kampen lenger da de så hvor jeg satt, og så begynte de å synge sånn løper Ståle løper sånn, som jeg alltid fikk, og kanskje noen verre ting enn det, men da var det, da reiste jeg meg opp, og så vinke da, så liksom og tenkte at ok, der, nå gir de seg liksom at dette er litt humor, og det var det for så vidt, men så ga de seg ikke da, og det gjorde at et fullstått Jordal kun hadde fokus på meg og Sandstø, og så da endte det da at jeg måtte bite i det sure eple og gå ut av Jordal, altså etter øredøvende jubel, så det var en litt morsom historie, men Vålerenga har ofte vært den klubben som har vært på andre siden, det må jeg også si. Ja, men da er vi enige da. Da er det boks da. Ja, det er supert. Ok, fint det. Hei, hei. Ja. Jeg kom inn for å si at vi er enige med Molde om Tobias her. Så gøy, ja. Så det er bra. Ja, da kommer det til klubben i hvert fall. Valgte feil første gangen. Ja. Og så får vi en spiller som passer veldig inn i filosofien vår, så det er jo glimrende. Bra jobba, Jørgen. As usual. Bra. Nå er jeg på plass her i Oslo og har signert en kontrakt med Vålerenga som strekker seg ut 2024. Og det føles utrolig bra. Nå må jeg bare få unnagjort denne karantenen, og så gleder jeg meg ekstremt til å komme i gang. Ellers så skal vi med glede ønske Tobias. Velkommen, Tobias. Takk for det. Smart og fantastisk fot og ferdigheter, så veldig spennende spiller, så imponert på første trening. Hva skal du nå da, eller?
Nei, nå har jeg lyst til å ta en prat med Ivan. Vi har vurdert hvem som skal inn i kapteinsteamet etter at Johan Lærdre Bjørdal har gått ut, og mener at Ivan er moden og klar og bør være inn i kapteinsteamet som den vålige gutten han egentlig er. Skal vi prøve? Ivan! Ivan! Kom hit litt! Tror du han synes det morsomt da? Eller at han blir litt, at han synes det hyggelig? Du, kom her til, du må på kamera her nå, sånn at det veldig alvorlig her nå. Er det? Ja. Da det sånn at Tina og jeg, Tina har jo vært i Vålerenga lenger enn meg, og nesten ikke lenger som deg. Så jeg har konsultert Tina, og vi er blitt enige om at vi gjerne vil ha deg inn i kapteinsteamet til Vålerenga. Ja. Det synes jeg egentlig er på tide, så takk for det. Og du tok den ydmyke der, ja. Jeg bidder på kamera, vet du. Men altså, du tenker det at Tina har peiling? Tina har absolutt peiling. Så det er ikke hun takker ferdig. Men jeg mener det at det er riktig da, at du kommer i kapasitet, fordi at du hadde sterk fjordårssesong, Vålerenga gutt og alt det der. Kan vi få se deg som enda råre leder når du kommer inn i kapasitet da? Helt klart. På tide at jeg tar mer plass her og bidrar mer til gruppa. Så det skal vi få til. Klasse. Da høsten var som klarest, en september ettermiddag, strømmet skjebnen ut små gnister på Vålerenga. Betydningen av å være kapteinsteamet til Vålerenga betyr ganske mye for meg. Nå har jeg vært der i mange, mange år, og endelig å være en del av de som skal føre an, da. Det betyr veldig mye for meg, og det er jeg stolt og ydmyk over å bli utnevnt til det, da. Først og fremst være meg selv, da, og by på litt og gi energi inn til gruppa. Og sånn som jeg føler, da, at jeg skal ta kanskje litt ekstra vare på unge gutta og gjøre dem trygge, så at vi får ut det beste av dem. Vålerenga, det betyr, altså, ikke for å være klisjé eller noe, men det er nesten hele livet mitt, da. Selvfølgelig så betyr klubben veldig mye for meg, men Vålerenga er selve stedet også, og alle folka som bor her. Og der har jeg jo familie og venner og alt som er, så basically hele livet. Bydelen og miljøet har vel gjort meg til den personen jeg er. At jeg har omgås veldig mye forskjellige folk og lært å kjenne utrolig mange mennesker. Ikke minst fine mennesker. Det er de gærne folka som lusker og henger rundt på alle kroker. Og det tror jeg egentlig alle som bor her vil si det samme som meg. Spesielt den generasjonen jeg har. Det har ikke noe å si hvor du kom fra, hva du ber til, eller hva slags sex du liker. Du er en person, og vi respekterer deg for den du er, liksom. Så det er vel egentlig det beste jeg har med stedet her. Helt klart så savner vi det trøkk vår tolte mann å ha den på tribunen. Det gir hvertfall meg ekstra energi i matcher, hvertfall når de synger navnet mitt og synger sanger. Så det savner vi helt klart, og det må vi få tilbake så fort som mulig, egentlig. Vi har helt klart lyst til å være et lag som kjemper i toppen. Og det viser vi i fjor at det kan vi gjøre, men vi må fortsatt ta et par steg til for å kjempe om gull. Og det jobber vi hardt med hver eneste dag i preseason nå. Så det skal bli moro. Vi har trent veldig hardt, men jeg føler vi trener veldig riktig og bra. Det er ikke den gamledagse klassiske løpinga. Vi spiller fotball, for det er det vi skal drive med. Og der gjør alle sammen en super innsats, så det ser lovende ut. Nei, jeg sier alltid at vi skal gå bedre enn det vi gjorde i fjor, så da får folk gjøre regnestykket selv.